Ja. Må jo imponere de. Ok, men her ser jeg som jeg har fått inn et spørsmål fra Davy på 59 fra Bergen. Han lurer på om Jan Fredrik kan synge, og det kan faktisk jeg svare på. Folkens, skru opp volumet. Dette vil nok ikke gå glipp av. Så godt som jeg skulle. Kanskje jeg er alltid sa det jeg skulle ha sagt. Og rett opp alle feil. Jeg har mine svake sider. Go back. I always go back on my own. I never really cared until I met you. Keep me hanging on.